Å, oh, hei. Dere er vel her for julaften-episoden, men jeg har ikke noen julestemning i år. Jeg er helt alene her, og jeg prøvde å redde inn julestemningen med nisselue, men så var dette det beste jeg fant, så jeg tror jeg bare rett og slett gir opp. Så det er ikke noen andre å lage noen film med her heller, så jeg er helt mutterstønn alene. Hei, jeg er jo her. Ensom og forlatt. Det er vel grusom og forhatt. Men kom igjen da, la oss finne på noe. Helt alene. Nei, dere får gå tilbake til kjøttpinnen og fiskeluten deres, og så får dere ribbe noen svin når det første er i gang da. Det er kun ett svin her i gården, og han er ribba for humoristisk sans. Hei! Ha, jeg visste du kunne høre meg. Så, hva skal vi finne på? Kan du ikke ta et hint, eller jeg har lyst til å være alene? Jeg forstår at du har kroppsmassen til to personer, men det betyr ikke at du ikke trenger noen å prate med på julaften. Så du sier at jeg ikke prater med meg selv når jeg prater med deg? Hva er egentlig problemet ditt i kveld? Er det butthurt fordi du ikke får Iceborne i julegave, eller? Moi? Er det fordi ingen har råd til å fôre deg på julaften, ditt dragsug? Moi? Er det fordi alle jublet hadde annonsert at du droppet julekalenderen i år? Ja, ok, greit, det er alt da. Må du virkelig tråkke på en stakkars fyr som ligger nede? Det som ligger på bakken er til å tråkkes på. Det er ikke noe å finne på i dag, Dinkel. La det bare ligge, så bare... La oss bare komme videre med dagen. Hva med å spille litt VR da? Det passer jo bra nå som du er alene. Nei, Dinkel, jeg er ikke så fan av det med VR. Jeg blir så fort kvalm og sånt av disse greiene. Nå tar du på deg. Headsetet. Ok, greit. Rone da. Ok, greit. Ah. Jeg ville bare se deg spy, jeg. Å, fy faen, Dinkelbot! Hei, du slanker deg da. Du trenger jo det, du som har 8% ribbefett i blodårene dine. Men du, jeg fikk en idé. Hvorfor sjekker du ikke tidligere julegaver fra folk som fremdeles ikke hater deg? Hva galt har jeg gjort, folk? Det er ingen grunn til å hate meg. Ja. Se, julegave! Hæ? Hvordan er det Fallout? PUNCH! PUNCH! Halloween, ja. Det passer for deg at jeg kommer til å kle dere om et minnet! Det eneste god jul som er her i går, er bjelleklangen jeg skal lage med hudet deres! Vi kan jo begynne med den her. Sokker? Jeg husker at jeg fikk fra Geosama for noen år siden. Men jeg tror ikke jeg gidder å spille det nå, Stinkel. Det er jo ganske dårlig gjort ikke å være takknemlig over julegaven sin, da. Og i tillegg skal du Geosama og andre folk se deg på YouTube nå. Ser folk på meg? Ja, folk var kanskje litt optimistisk. Men du får dårlig karma hvis du ikke gjør det. Hva er kanskje poenget da? Vi får vel ta og sjekke det ut da, i full fart. Du vet du har et kvalitets Gameboy-spill når du har fargefilter på, da. Her sliter jeg litt med å trykke. Ikke A, ikke Start, ikke Select heller. Ja, hva skal man? B. Åja, det er vel ikke Island, er det vel? Det er vel Norge. Ja, ok, fuck. Det er Norge. Er det McDonald's som er rett under der, eller? Ok. Schweiz er vel det nærmeste kommer noen svenske, så det funker vel. Ok, hadde jeg ikke epilepsi fra før, så tror jeg fikk det nå. Og den der skurringen i bakgrunnen var veldig deilig å høre på. Det ser ut som om du tar karatespark her. Hva er det? Hvordan er det? Ja, ok. Ja, du har jo sånne der bane på hvordan du kan kaste ballen og sånt. Det er ikke det verste jeg har sett. Lydeffektene er jo nydelige da. Men jeg skal faktisk påstå her at det er fullt spillbart. Dette er ikke det dummeste jeg har vært borte i. Dette her hadde egentlig funket forholdsvis bra tilbake på 90-tallet. Men jeg tror vi stopper der, ja.
Dinkel, kan jeg ikke få et ordentlig spill denne gangen da? Her har du enda et spill. International Superstar Soccer 64? Men det er jo også et Geosama-spill, Dinkelbot. Er alt sportsspill, eller? Neida, ikke alt er sportsspill. Nei, se der. Det er jo logoen fra den gangen Konami ikke sugde. Jeg skal faktisk si meg litt imponert over denne titelen. Du kan velge Norge, det ligger på sånn pluss minus 50 fps her og der. Det er faktisk ganske kul musikk, det er jo fotballmusikk, men den passer veldig bra. Du har kommentator, du har faktisk stemmeskuespill som nesten høres bedre ut enn hva du får i kjennende faktisk. Det er veldig, de gjenta veldig mye av det vi alltid sier, men det er faktisk ikke så ille av gameplay. Det føles liksom ut som, sånn som det var å spille FIFA på PlayStation 1, liksom. Det er det eneste jeg kan forbinde med fra 90-tallet og fotballspill, men... Jeg er faktisk imponert over både grafikk og funksjoner til spillet, og at du får faktisk lov til å være nordmenn, men musikken er vel faktisk det som ikke er så verst da, så... Nei, jeg vet ikke, det er jo et sportsspill da, men jeg trodde faktisk det kunne være mye verre. Åh, herre... Har du noe annet eller Dinkel? Er du utaknemmelig eller ditt brevbukt slurpende jævel? Du sa at ikke alt var sportsspill, du! Jeg løy. Er alt han har gitt meg sportsspill? Det stemmer, det. Hva er? Er det mer? Og vet du hva det verste er? At du bare har kjent han siden 2013. De neste gavene er til og med fra samme julaften. Men... Er dette fra... Samme... Ok, den var... Men hva er det der fra samme julaften, Dinkel? Det er så mange spill at man ikke rekker å vise alle i videoen her. Den er jo til og med uopp... Dette her er jo galskap! Jeg vet. Og det er det som gjør dette så fantastisk deilig. Åh, jeg skal kortslutte deg, din stjerneformede Commodore! Wow. Det jeg mente var å gi deg perspektiv på hvordan det er når folk gir deg julegaver. Nå som du sitter her alene og furtig, så er det kanskje bedre enn å få det du pleier å få. Du har nok rett. Det gjelder å sette pris på det man faktisk har som tak over hodet, og ikke bare bry seg om det materielle rundt julen. Men siden det er jul, så har jeg faktisk en gave til deg. Der, nå kan du jo... Du kan jo utvide samlingen. Hei. Kristian? God damn fuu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 u
For jeg er så sabla lei av at du og Geo samme gir sportsspill. Så fra bare meg til alle dere, ha en jul. Lær deg å